Kasper Idland var fra Figgjo utenfor Sandnes. Han tok underoffiserskolering i Kristiansand og hadde nådd graden sersjant i 1937. Da krigen kom til Norge, jobbet Idland i postverket, men han ble med i de norske styrkene på Sviland og deltok i kampene i Dirdal under den tyske invasjonen 9. og 10. april 1940. Han ble tatt som krigsfange og holdt på Madla leir, men ble senere løslatt fra fangenskapet. I september 1941 dro Idland til Storbritannia, hvor han sluttet seg til Kompani Linge. Idland deltok i kommandoreidet mot Lofoten i romjula 1941, sammen med blant andre Hans Storhaug. Under operasjon Gunnerside i 1943 var Idland en del av sprengingsgruppa. Hans jobb var å beskytte Birger Strømsheim, som bar det andre settet med sprengstoffene på ryggen. Da Idland og Strømsheim mistet kontakten med Joachim Rønneberg og Fredrik Kaiser, besluttet de å knuse et vindu for å få Strømsheim inn i tungtvannskjelleren. Med Strømsheim vel inne sto Kasper Idland igjen på utsiden av vinduet for å holde vakt. Etter sprengingen flyktet han som planlagt til Sverige sammen med fire andre i sprengingsgrupper. Dette var en tur på 500 kilometer, som var anslått å ta 10 dager. De brukte 14 dager på turen. Etter sabotasjen på Rjukan var Idland aktiv i Egersund, som en del av motstandsgruppa Vestige 4. Agendaen var å sabotere skipsfarten der. Gruppa gjennomførte aldri noen skipsfartssabotasje, men de brant ned Bjerkreim leir i januar 1945. Fra mars 1945 var Idland leder for motstandsgruppa Varg i Setesdal. Etter krigen bodde Kasper Idland i Stavanger til 1955. Da flyttet han til Huntington i New York.